Ja, nå står vi utenfor Oppdal kulturhus, nettopp vært russedåp her. Vi står med russepresidenten og to prestene. Ja. Hvordan det her var? Nei, det var veldig artig. Det var sykt artig. Jeg er så glad jeg begynner russetiden nå. Godt å være ferdig. Ja. Og mye artige navn her da, russenavn. Hvordan dere har funnet på dem? Nei. Kreativitet. Ja, alle har jo egentlig vært med og bidratt på russenavnet. Så alle har jo funnet. Mye gode forslag fra folk. Vi har gått på skole sammen i 13 år, og da blir vi kjent med hverandre. Og det vises jo godt da, når vi skal skrive russebeskrivelser. Så fikk de en shot der når de fikk navnet? Ja. Det ble sånn. Det ble sånn. Heller deg en fisk. Ja. Dere synes om oppmøte blant publikum her da? Veldig mye folk her i dag. Ja, veldig bra. Mye mer enn hva jeg trodde. Ja. Det er kjempebra. Ja. Kjempetrivelig. Folk kjenner seg på. Folk er interessert i russen. Og ja, det er trivelig, generelt. Anton Clark! Anton er russekullets eneste islending. Og kanskje den ene av så streng. Anton er nemlig en type for seg selv. Og han kommer på skolen, så er det som oftest ikke før andre eller tredje timen. Og når han først kommer, så tar han så ofte tida til å mekke litt ost og smørbrød før han kommer inn til timen. I et par solbriller og caps. Anton er jævlig glad i øl og alkohol, som de fleste kanskje allerede vet. Han tar nemlig med seg både øl på kino og backstage før en forestilling. Så når Anton får alkohol i blodet, er han ikke redd for å gjøre et par stunt. Som for eksempel å kjøre på med litt magedans foran 300 mennesker. Anton er konge, og også trua på en russetid med den islendingen her. Det blir faen meg sykt. Russenavnet ditt er Skolelys! Alder, nei! Det forklarer hvorfor kanskje man kan finne opp bak kassa på Skjell klokka 3 mandagsnatta, men det var før. Kanskje grunnen til at gym mandagsmorgen heller aldri skjer. Den jenta her farger håret sitt ofte, og man skal ikke overraske om noen... Man skulle ikke overraske noen om det er lilla i russetida og rødt i 17. mai. Lena kruser som regel rundt i storebrors gamle tur i Toyota. Og svikter alder med et anlegg som høres bedre på utsida enn på innsida. Passer godt med tanke på at hun er Burning store statiststjerne. Og hun er ofte til å finne på dansegulvet, og det kan fort se ut som hun er besatt av en demon. Og hun muligens er utifra latteren hennes og døm. Men hun stiger Lena. Derfor har du fått navnet Queen Obama. Og fast er Sommek ofte å spotte med seg i munnviken som sin venn Lexa, og sammen utgjør han Knoll og Tott. Men Knoll ditcher ofte sin topp når han kruser til Trondheim for å være tøffel. Navnet hans er derfor Barney Stinson. Hva skal du ha fremover nå da? Nei. I helga så får jeg noen til Fredriksten festning. Så blir det Tryvann neste helg, og så Stavanger. Ja. Du får kose dere veldig mye. Tusen takk! Yes, takk for det.